folkens! Hallo! Da har vi kommet til 1. desember, og det er tid for å ha første utfordringer i julekalenderen, som vi da liker å kalle Marielle og Ine gjør ting de slettes ikke vil. Selvfølgelig så har vi snacksen vår, favorittsnacksen vår, syltagurk. Ah, livet uten det har ikke jeg sett før med. Helt enig. Ja. Så ser dere at vi skaffer oss en sånn fin sak her. Apelsinene våre. Bytte i sånne elgspikere. Måtte nå ha oss en julekalender. Og i dag er den første. Så da må vi ta alt inn. Du skal få ære. Kjære samboer. 1. desember. 1. desember. Greien med denne kalenderen vår er at vi skal sette oss ut på noen forskjellige prøver. Og se hvor langt vi har strekket oss. Og dagens første utfordring, det er at vi skal ned på kaja og bade. Og gjett om det er kaldt ute. Men først så har vi én ting vi nødde å gjøre. Det har vi. Ja. Her ser dere de berømte julestjernene våre, som har vært ganske fylt oss opp gjennom årene, da, kan du si. Nå er de hunger i 2 år, og i dag er det 1. desember, så da er det på høy tid at vi faktisk tar og klipper deg ned, en gang for alle. Her er øyeblikket. Da var det gjort. Men nå, tilbake til dagens utfordring, som sikker på dere kommer til å kose dere med. Temperaturen, den kan du inne fortelle litt om. Hvis vi går litt nærmere nå, så ser vi at den er minst 5 minus, 4 minus, ja, cirka det. Kaldt nok er det i hvert fall. Ja, helt sikkert. Og vattnet, det vet jeg tenker på en gang. Det tror jeg vi bare får vente og se. Ja. Først og fremst at det er jæklig kaldt! Det er bare å få det unnagjort. Ja. Kom nå! Nå! Holdt deg ja, angst. For dette kommer nå. Heilige Gud! I himmelen! I det hele tatt. Jeg deler grunnen til samme meninger. Så absolutt. Men hadde faktisk trodd det var verre. Men det gikk ganske bra, Grunnen. Var for stort. Jeg sier bare en ting, folkens. Stetjer ikke her respekt for så vart jeg. Nå er det varm kakao og pledd som står på menyen. Oh!